I denne videoen så skal vi snakke om tilbakekoblet forsterkere, eller tilbakekobling i forsterker, og fordeler med det. Og da må vi også snakke om stabilitet, for det er mulig for en tilbakekoblet forsterker å bli ustabil. Her har vi en illustrasjon på en tilbakekoblet forsterker. Her har vi open loop forsterkeren med forsterkning A, og så har vi tilbakekobling av beta, og dermed så får vi en closed loop, altså en tilbakekoblet forsterker. Fordelen med tilbakekobling er jo en del. Vi gjør forsterkningen mindre følsom for temperatur og så videre, og så videre. Det er produksjonsvariasjoner for eksempel. Vi reduserer ulinær forvrengning. Vi reduserer virkning av støy, vi muliggjør kontroll av R inn og R ut, og vi øker båndbredden. La oss starte med forsterkningen, at den blir mindre følsom for temperatur. Hvis vi ser på den kjente formen her for en closed loop forsterkning, AF, altså AF for feedback, så feedback-forsterkningen, XO delt på XS er A delt på 1 pluss beta ganger A. Ok, loop-genet det er T er lik beta ganger A. Og hvis vi nå ganger med beta oppe og deler på beta, så får vi T oppe her, og vi får den formen her. 1 delt på beta ganger T delt på 1 pluss T. Hvis vi nå setter, lar A gå blir veldig høy, går mot uendelig, og dermed går T mot uendelig, så får vi jo at AF blir tilnærmet lik 1, blir lik 1 del på beta. Ok? Så han blir faktisk uavhengig av A, så kan variere mye temperatur og produksjon. Så det er kun beta, og det består jo gjerne av et par motstander, som er veldig lett å lage robust, temperatur uavhengig, og ja, 1% i produksjonen og sånn. 2. Redusere ulinær forvrengning. Og her ser vi opp at vi har modellert forvrengning som et støybidrag her på utgangen. X støy. Okay. Vi setter opp formel for XO som er lik A delt på 1 pluss beta A ganger XS pluss 1 delt på 1 pluss beta A ganger X støy. Og her er det ikke A, fordi at den her er etter A, mens alt det her er jo foran A. Ok, og så tenker vi oss at vi ønsker at XO skal være beta ganger XS. Nei, B ganger XS. Og B er en eller annen 50 eller et eller annet begrenset forsterkning som vi ønsker. Hvis vi nå ikke har tilbakekobling, altså at beta er lik 0, så må jo faktisk denne open loop forsterkningen her være lik denne B-en, altså kun 50. Og da oppnår vi at XO er denne B-en ganger XS pluss X støy. Men hvis vi nå i stedet lar beta være en del på denne forsterkningen som vi ønsker, altså en del på B, og lar A gå imot uendelig, så vil vi få nå at XO er faktisk lik B ganger XS pluss, og så får vi B delt på A ganger X støy. Nå ser vi at B-en her, den var jo for eksempel 50, men A-en kan vi jo gjøre, lage sånn er 10.000, 100.000, så den kan være veldig høy. Og dermed så får vi undertrykt X støy, som er da forvrengningen. Så han undertrykket ulinær forvrengning, altså tilbakekoblingen. Så ser vi på at den reduserer virkningen av støy, og her har vi to trinsforsterker for å få frem poenget her, for det at vi har en liten begrensning her. Støy, det modelleres bare på inngangen sånn. Så vi får et bidrag her, XDøy 1, som er koblet til den forsterkeren, og et XDøy 2, som er koblet til den forsterkeren. Formelen
For XO blir lik det her, A1 ganger 2 ganger alt det her ser på inngangen, pluss A2 ganger X støy 2. Ok? Så har vi feedback i denne forsterken som vi nå setter lik, altså en del på beta, så at vi lik B, sånn som vi gjorde med på forrige sliden. Og så lar vi A1 ganger A2 gå mot uendelig. Og da vil vi oppleve at XO er B ganger XS pluss B ganger X støy 1, så vi ser at vi får ikke noe undertrykking av den støyen som er koblet til første trinnet, men X støy 2, den er B delt på A1. Så nå får vi den undertrykt med denne forsterkningen A1, så vi kan velge høy nok til at vi får en god nok undertrykking her av den støyen. Muliggjør kontroll av R inn og R ut, det skal vi ikke se så mye på. Vi kan bare notere oss at det påstås at den gjør det. Den øker båndbredda, det skal vi kikke på. Her står egentlig ikke mer enn det jeg har sagt, så dere har det skriftlig. Ok, så tar vi siste, øker båndbredda. Og hvis vi nå ser på den formelen her for feedback-forsterkninga A delt på 1 pluss beta A, så har vi at A den går jo til uendelig frekvens, den stopper her med omega P. Så det er grensefrekvensen for denne open loop-forsterkeren. Og den har A0 som open loop-forsterkning, DC-forsterkning, lavfrekvensforsterkning. Vi setter det inn i den for den der. Og vi får den formen her, så vi kan rydde litt oppi, og vi får den sånn. Og da ser vi at det som står oppi her, det kaller vi for A feedback 0. Og 1 pluss J, omega, delt på det som står under der, det har vi ikke forandret noe på. Og hvis vi plotter det, så ser vi at mens den her open loop forsterkeren, har A0 her, går opp dit til omega P og går nedover her. Når vi da kjører feedback sånn at vi senker forsterkningen dit, så vil jo den gangen den være av samme produkt som den her gangen den, og vi får dermed en. Ved å gå ned så øker vi båndbredda der. Vi ser vi flytter polen til venstre. Ok, og vi kan også se på ligningen her at omega P ganger A0, og her har vi det som er under der, ganger den. Og da ser vi forkortet den og den der, så får vi A0 ganger omega P. Så det er akkurat det samme. Så gain, bandwidth, product, det er det samme. Så det går an å øke båndbredda med feedback. Omega PF, da blir økt med den formelen her. Men med tilbakekobling så kommer muligheten for ustabilitet. Vi tar utgangspunkt i denne feedback-forsterkerformelen. Og så ser vi det som ligger under her. Det kalles for forsterkerens karakteristiske ligning. 1 pluss beta ganger A er lik 0. Og den forsterkningen, den ligningen gir da feedback-forsterkerens poler. Og loop-genet T som ligger beta ganger A. Hvis den her er oppfylt med at den er lik 0, så er jo T som er lik beta ganger A lik E med vinkel 180 grader. Og det muliggjør oscillasjon. Det er kriteriet for at den skal kunne oscillere. Og her er et plott som viser, kan være fra et datablad, som viser en forsterker at den krysser 0 dB, altså gainet, loop-gainet, krysser 0 dB her med den her, og akkurat der har den fasen der, og da ser vi at det er et lite skritt ned til 180 grader, og der har vi jo den komboen her, som vi ikke ønsker, så derfor sier vi at det er fasemargin.
Og når den er 180 grader her, så ser vi på gainet at den faktisk har klart å gå helt ned dit, sånn at vi har en viss gainmargin. Okay? Og det kan man spesifisere i en forsterkere design, at man ønsker at den skal ha nettopp de marginene der. For den kan jo variere i temperatur og i produksjon, så lurt å ha litt margin. Hvis vi har en tilbakekoblet forsterker, og vi tenker oss at vi har en som har to loop gain poler, P1 og P2. Der er P1 den dominante polen, altså dominant når det er for FH, ikke sant, oppe høye frekvensen, så er det jo den som slår inn først. Poler, det er jo samme som vinkelfrekvenser, vet vi, 2pi, F1, 2pi, F2. Det betyr at F1 den kommer først, og så kommer F2 litt lenger oppe. Så den dominante, den laveste frekvensen, knekkfrekvensen. Ok, så her ser vi 20 log T0 opp til P1, og så går den nedover her, og her er det 20 decibel, den går nedover per decibel per dekada, og så etter P2, så dobler han seg til 40 decibel per dekada. Og det her er et skummelt område, for når det er 40 decibel, så er det et tegn på at han faktisk kan være i 180 grader, faseforskjøvet, så vi liker ikke den komboen her at han faktisk har 40 decibel per dekade når han krysser en linje eller 0 decibel linje. For da kan han oscillere i det punktet der. Ok, hva gjør vi? Jo, vi kan flytte P1 til P1-merket, så vi manipulerer den dominante polen. Ok, og gjør vi det? Så vil den her gå sånn, og da ser vi at 40 decibel per dekade, den kommer nå lav, når den slår inn, så er den under 1 i forsterkning, og hvis vi har passe margin her, så er designet sikkert. Det gjøres med at den her omega 0, nå vet vi at når den går inn, når den her er 1, ikke sant? Den her har jo en sånn skråning, på samme måte som der, når det er 20 decibel per dekade, så er 1 gange omega 0, er det samme som T0 gange P1-merket. Altså omega 0 som er T0 gange P1-merket, den må være mindre enn P2, for at det her, vi skal være sikre på det her. Og da kan vi snu på det og designe en sånn at P1-merket skal være mindre enn P2 delt på T0. Okay? Så det blir første designkriteriet her. Men vi skal ta et eksempel. Her har vi en tretrinsforsterker, differensialforsterker, mellomforsterker og sluttforsterker her. Så den her er tilnærmet like 1, så det er jo typisk en sånn sluttrinn. Som er felles kollektor eller emitterfølger. Her har vi kanskje en felles emitter, i hvert fall en med høyt gain. Og så har vi denne differensialtrinnet som første trinn. Okay? Og da tenker vi oss at den har en dominant pol, P1. En del på den motstand, så denne kondensatoren ser, og ser mye da, som ligger oppe i en transistor her. Okay? Og så ønsker vi jo da å flytte den P1 her til P1-merket, sånn at vi får omega 0 der, og den skal være lavere da enn den her P2. Okay? Så vi ønsker at omega 0 skal være lavere enn P2, og vi gjør det med å sette inn en kondensator i parallell her med den C-myen som ligger inne her. Og da får vi at P1-merket i 1 delt på den motstanden her, som C-myen ser, pluss nå ser jo C-en som ligger parallell med C-my, ser jo den samme motstanden. Så nå øker vi C-my til C-my pluss C. Ok, og så vet vi at omega 0, den er T0 ganger P1-merket. Vi setter en P1-merket der, da får vi T0 oppe der, delt på det der. Og det skal være mindre enn P2, og snur vi på det, så ser vi at C-en da må være større enn open loop
forsterkningen til 0. Del, nei, open loop, nei. Closed loop, DC-forsterkning til 0, delt på motstand, her som den kondensatoren så, gange P2, og så må vi trekke fra C my. Ok? Men siden loop-forsterkningen her er veldig viktig å vite, så er det greit å vite hvordan man måler den. Og vi må jo bryte den på et eller annet vis, og så setter vi en X på der, X-signal her, og måler et Y-signal der. Og da er T like minus Y delt på X. Ok? Og det er jo da det samme som A gange beta. Vi ser siden vi har en negativ tilbakekobling, så må vi ha en minus der, og da vil faktisk det bli A gange beta, loop-forsterkningen. Men det er jo ikke bare å bryte en sånn krets, fordi at ulike deler i en sånn krets, de belaster hverandre, og når vi bryter, så belaster jo ikke lenger den utgangen her og sånn, så de... En anbefaling her er at det beste å bryte sløyfen der det er stor impedansforskjell mellom sidene av bruddet. Den er jo verdt en ettertanke, men jeg skal ikke gå noe mer inn og overprøve akkurat den påstanden der. Men vi kan løse det på en måte der, at vi setter inn en kraftig spole der, en svær kondensator der, et lite sånn signal der, som vi kjører inn, og da vil jo det signalet slippe gjennom C, men stoppes av L, går gjennom der, og går tilbake, stoppes av L igjen, og spises opp. Her må vi putte da den motstand som vi ser inn på beta, sånn at den ser akkurat den samme, og vi måler Y-signalet i den samme motstand som den normalt sett ville ha sett. Og her er det bare å pøse på så at L blir stor og C er stor. Urealistisk er ikke mulig å lage, men ja, ja, hvis vi skal måle så må vi ta det største dyret vi har og, av de her to. Men i simulatoren så er det bare å kjøre på store verdier.